Frank? Nei, det var ikke helt bra her. Du traff et, jeg traff et lag som var helt laus, og det var litt skummelt. Ja. For heller noen andre tester hvis de vil. Og prøve å slenge ned. Ja. Sånn et greit lag på 4 cm. Så har vi et skarelag. Og ser dere, det noe sykkelaktig gammel snø, så ser ut som at han ligger på faktisk noen form for lagdeling. Faktisk på en meter. Så det ser ut som at det her så har vi hatt førefall. Og så har vi en pølse som ligger akkurat midt inni der med fersk foksnø. Ja, det er det. Men jeg er ikke sikker på om den ligger lenger. Men da foksnø er jeg ikke så redd på, det er kån der det. Dette her er betong. La gå. Fy faen hvor rike vi er som kan holde på sånn. Steik! Thank you.
av med steget, han.